Jeg trodde ikke du kom hit før i morgen. Men det var i dag. Hvorfor sa han til meg at det var i morgen da? Det var i dag. Er du sikker på det? Rolf, klem. Ja, toalettet ligger nederst i gangen, og så må du ordne med dopapir selv. Ja, det ligner jo faen til meg på cella di, Ulrik. Hva er det du vil? Nå skal du liksom være et nytt og bedre menneske. Jeg tror ikke på nye og bedre mennesker, jeg. Nei. Du vet hvor han jobber, da, men vet ikke hvor han bor. Det er på tide å få gjort om det regnskapet der. Nelly, M35, langt med italiensk lisens i Korea. Panorin, fransk militærrevolver, magasin med gummipad. Hva faen er dette for noe? En Ruger. Det ser jeg. Fas, er den her for å drive et loppemarked her, eller? Du har akkurat fått dame på 12 år, altså. Men der er det bena ut. Det er ikke tvang. Kom da. Kommer du, eller? Hvis du absolutt må! Hallo? Tjena, grabben. Det er pappa. Hæ? Skal vi ha skriftlig invitasjon? Mot en blikkar. Da gjør vi det. Jeg er veldig glad i den tanken på at barnet vårt skal vokse opp med en farfar som skyter andre folk. Familien hennes, de driver ikke med sånt da. De driver litt mer med planteskole og sånn.